Hei, mitt navn er Knut Arild Hareide, og hvis du velger meg som din personlige trener, garanterer jeg deg drømmekroppen i løpet av én effektiv treningsøkt. Er det én ting mor har lært meg, så er det å bruke beskyttelse. Det gjelder også når du trener. Derfor bruker jeg alltid hjelm når jeg skal jogge på tredemølle. I min jakt etter et sunnere Norge, så vil jeg alltid tilby service til mine kunder. Velger du meg som din personlige... Det er kjempebra, Peter! Bare stå på! Hvis du velger meg som din personlige trener, så vil jeg alltid være det for deg. Ja, men jøsser, det går fint. Vi tar et sett til. Det går helt fint. Vi skal bare stå... Er det noen som kan hjelpe til her litt? Det går ikke. Ok, ta på deg hjelmen, Peter. Jeg går og henter hjelp. Alle mine fugler, kom igjen! Da flakser vi med vingene. Kom igjen, flaks! Flaks, Peter! Fint da, Peter. Bra jobbet. Det er utrolig bra fint de slager, altså. Det er pressi. Det er pressi. Det er pressi. Kjør på, Peter! Slå hard! Harde, Peter! Fuck, kom igjen, Peter! Harde, Peter! Peter! Den øvelsen som Peter gjør bak meg nå, den er utrolig vanskelig. Det var jo veldig lett. Ja, men du må ikke jukse, Peter! Sånn som Siv Jensen. KrF! KrF! Så hvis du drømmer om en fremtid, med veltrent kropp? Ja, da stemmer du. Nei, da velger du meg som din personlige trener. Jeg vil gjerne ha pengene tilbake, for den timen der, nå hadde du dummet deg borte, ass. Det er helt ræva. Jeg har kun ett budskap til deg, Peter. Min tålmodighet, når jeg hører det jeg har hørt i løpet av dagen i dag, den er meget liten. Og mitt tydelige budskap til deg, Peter, er at nå bør du roe deg ned. Nå bør du roe deg ned. Hold deg til treningen uten å komme sånne uttalelser som du har gjort i løpet av dagen i dag. Og det at du ikke er fornøyd med hjelpen jeg har gitt deg, det skuffer meg ut.